Tom Kåre Størvik og nummer 11, Mini Jakobsen, tidligere Glimt-spillere som nå aksler Rosenborg-drakten. Oppgjørende mellom Glimt og Rosenborg er smekkfull av gode poenger og ofte godt spill. Sånn også i kveld. Og Rosenborg var mest aggressive og kom best i gang. Her skal vi se at Ronny Westad tar ballen etter tilbakespill, og dommeren må dømme indirekte frispark. Tom Kåre Størvik vipper til Trond Egil Soltvedt. Himmelhøyt over. Glimt ønsket å la Rosenborg ha ballen mest og satse på kontringer, slik laget gjorde med hell på Lerkendal. Men når hjemmelaget våkna midtveis i første omgang, fikk vi se flere eksempler på at også Glimt kan spille seg til sjanser. Arild Berg til Tommy Hansen, til Stig Johansen. Og dermed 1-0 til hjemmelaget. En praktfull scoring og en særdeles glad Lofoting. Og det skulle bli mer Bodø-Glimt i denne perioden. Her er det Stig Johansen som fører opp over midtbanen. Han slår etter hvert Åsmund Bjørkan igjennom, og Ola Byrise er nødt til å ty til ulovlige midler. Dommer Arild Haugstad fra Fåberg dømmer straffe uten å nøle. Tommy Hansen pleier å være sikker. Her en halvmeter til side for mål. Og da skjer det som ofte skjer i fotball. I stedet for 2-0 kommer Rosenborg og en tidligere Aspmyra-yndling i fokus. Minuttet etter straffesparket. Tom Kåre Størvik ser Harald Brattbakk. Og der inne gjør ikke Harald Brattbakk feil. 1-1. Lagene fortsetter å underholde med sjanserik fotball, og nå er det Glimts tur. Arild Berg til broder Runar, som prøver seg på et skudd. Returen setter Åsmund Bjørkan like utenfor, og dermed endte første omgang 1-1. Andre omgang ble ikke på langt nær så artig som den første. Det var tydelig at Rosenborg festet grepet, spesielt på midtbanen. Noe som førte til at det ble langt mellom Glimt-besøkene foran Ola Byrise. Og her er de tre tidligere Glimt-spillerne i aksjon. Mini til Størvik, til Brattbakk, som akkurat her er ineffektiv til det ukjennelige. Nok en gang Størvik til Mini. Mini slår til Steffen Iversen. Tilbake til Mini, som gir til Brattbakk. Dette er effektiv fotball. Glimt sleit som sagt tungt i andre omgang, selv om laget bød Rosenborg på bra motstand. Arild Berg hadde hjemmelagets kanskje største mulighet minutter før slutt. Dette skuddet var det sug i, og Byrise måtte gi retur. Det endte med 2-1-seier til Rosenborg for tredje år på rad på Aspmyra, og gladeste mann i Bodø, eks-Glimt-spiller Harald Brattbakk. Jeg synes det er bestandig artig å score mål, og det å bli matchvinner er selvfølgelig kjempeartig. Men det som jeg er mest glad for i dag, det er at vi klarer å vinne, og jeg føler at vi har såpass kontroll på Bodø-Glimt at vi bør vinne i dag, men det er seieren som teller. Men det så en periode ut som om det ikke skulle gå Rosenborgs vei for en gang skyld. Ja, i begynnelsen av første gangen, eller midtvis i første gangen, så hadde skåret gikk de opp til 1-0, og de hadde straffe, og de bommet på den heldigvis for oss, og vi gikk rett opp og skåret til 1-1. Så det er små marginer, og neste gang så kan jeg være mot oss, men det er klart, etter det så synes jeg vi har kontroll.